Vi er nå i Horten. I dag skal vi være ute i sjøen. Jeg har nesten aldri vært i sjøen. Jeg har bare vært én gang. Det blir veldig spennende. Det er målet vårt i dag, at dere skal føle dere litt mer trygge på hvordan dere skal håndtere en uventet situasjon ved sjøen eller i sjøen. Det blir skremmende og sikkert. Fra å kunne ingenting til å havne i sjøen. Så vi får se hva som skjer. Å være med i dette kurset, det har vært en opplevelse. Det er jo helt fantastisk å gjøre noe du aldri har gjort før. Det skal du gjøre nå. Sånn. Du har litt flytestoff oppi her. Flytestoff i dressen. I dressen. Ja. Nå har dere alle sammen på dere det vi kaller for en flytevest. Bortsett fra Mohammed Ali og du, Alisha, dere har på dere redningsvest. Ja. Ja. Joho! Er dere klare for å gå ned på kajen? Ja. Men ting som jeg synes er viktig å tenke over, det er den sikkerheten rundt oss selv når vi faktisk er her. Er det noen som kan tenke seg noe som kan være vanskelig? Man faller uti. Man kan falle uti, ja. Hva kan være årsak til at man faller uti? Jo, noen dytter noen. Det kan være noen dytter, ja. Det kan være glatt. Når det er fjære, altså når vannet blir lavt, så er de steinene som blir eksponert, de er mye glattere. De er like glatt som is. Kan man skade seg og ende opp i vannet. Uheldig. Hva kan være løsningen på problemet for vår egen del? Se rundt dere. Hva kan hjelpe dere? Baderingene kan hjelpe. Jo, men hvis du ser bak baderingene der, hva er det som er bak deg? Stige. Det er jo det aller enkleste, ikke sant? Vi klatrer opp inn på stigen. Hvis man ikke kan svømme, så kan man like klatre langs bryggen, sant? Dra seg langs brygga for å komme seg bort til stigen. Er det andre ting vi kan rekke ut som ligger rundt oss her? Det her. Hele brettet, ja. Ok, rekke ut. Hva var det neste? Kaste ut. Ja. Og da var det ting. Hva kan vi kaste ut? Tevja, er det rett? Livbøya, mener du? Livbøya. Og på badeplasser så er det en sånn bøye. Hvis det er noen som trenger hjelp, så tar man en sånn. Ja. Men vet du hva som er inne i den hvite? Bare dra. Ja, bare dra. Men hvis du da bommer, og du, den personen ligger der som bøya er, og du kaster der borte, da kan ikke du prøve på nytt igjen. Men hvis du har tauet, så kan du dra den inn igjen, og så kan du prøve på nytt igjen. Vil du starte, Leia? Ja, ok. Jeg tenker at det er meg. Ja, der gikk han. Men det er vanskelig å kaste den langt. Så det er litt greit å prøve. Ja. Wow, Kashi. You did save me. Neste punktet på listen, det er... Du hopper uti. Du hopper uti. Og hva var viktigst av alt hvis du først bestemmer deg å hoppe uti? At du sikrer deg selv. Mm. Det er liksom ikke bassengene som er det skremmende egentlig, i bildet når det kommer til drukning. Det er den virkelige verden. Sant? Og derfor så jobber vi med å gjøre denne undervisningen ute. Står det bra? Vent. Kom igjen! Yes! Okay, vi svømmer dit! Ja, hold her! Ja, det er en takk for meg. Hvis jeg holder den her... Nei, men jeg stiger. For du må holde det her. Ja, så bra. Jeg bidrar med et slag, mannen. Ja, tusen takk. Yes! Bra! Vi redder henne. Det er kaldt i dag. Det blåser. Og jeg har veldig lyst til å ha hodet over vann, da. Bye-bye, girl. Bye-bye. Oh, my God! Hva er det der? Er det fisk? Blekksprut! I'm so wet! Okay, jeg er kjempevått, men er det sånn man skal være? Ja! Okay, det er sikkert bjørn. Ok, men jeg føler ikke at jeg flytter, da. Vent, jo, det er fordi du må rekke. Ok, det var slutten på den. Ok, vent litt. Jeg tror dere skal prøve dere først, men ikke er leie. Leia, dette går kjempebra. Dette klarer du. Det er det vi kaller kuldesjokk. Det er en gang, og det er derfor man får litt panikk. Det er derfor at man trenger å spørre om det er bra. Det er ikke noe godt å føle på den kulden med en gang man kommer oppi, for man blir egentlig våt med en gang. Bort med beina, bruk kroppen. Men
det blir bedre når du er litt aktiv. Du flyter som en propp. Yay! Ha det bra! Ha det bra! Det går bra. Jeg var ikke så vant til vannet, og da ble jeg så ganske redd. Jeg har ikke vært i sjøen eller havet, hva det er, for ganske veldig lenge. Så. Sett foten her, kan du stå på bunn. Nå er du rett opp på låret. Det var noe. Slapp av, jeg kan det. Nei, nei, du ikke rød. Ja, nei, ok. Det var litt skummelt på starten. Jeg synes det var skummelt på starten, men når jeg gikk inn, så var det litt kaldt, men jeg ble vant til vannet. Nå er det slutt! Søskenkjærlighet. Skal du gå tilbake? Hun ville ut i vannet, men hun synes det var veldig kaldt. Vil du prøve en gang til? Nei, det er kaldt ute i vannet, men man blir vant til det. Mamma, nå er det mamma din tur. Du har på deg svømmeføtter? Ja, fordi jeg skal ikke svømme fort. Ja, ok. Tror du det er så skremmende til meg? Kan det? Litt kaldt. Litt kaldt, ja. Men det tåler jeg. Det tåler. Jo, vi er skikkelig i gamet nå. Yes. Nå er det bare å få pappa ut i. Han vet det, så han vil ikke se på meg nå. Dette går bra. Neste gang, det er ikke noe neste gang. Det er kaldt. Nei, det er ikke kaldt. Det er kjempebra. Jeg ser bort på verden. Jeg ser på dere. Passer på alle. Kom, vi kommer. Gå inn. Vil du prøve? Nei. Men så har du på deg våtdrakt. Så det går veldig bra. Og så flyter du, så bare slapp helt av. Slapp helt av, pust inn og ut rolig. Jeg prøver å overbevise mamma, men jeg vet ikke om jeg helt overbeviser meg selv. Det er kjempegodt, ikke sant? Det går kjempebra, mamma. Supert. Pappa! Ja da! Jo, men bare slapp av. Flyt, det går bra. Du flyter. Ja, men har du lyst til å prøve å sitte på det brettet? Da er du omtrent akkurat like langt nede som du er nå. Sitte på brettet? Ja, vil du det? Ja. Jeg tror det er en god idé å gå ut der, for der, der går det gradvis ned, sant? Ja. Mens her er det liksom rett ned. Enig? Mm. I sted var det jo helt opp til her. Det her, ja. Her er all or nothing. Det går veldig bra, pappa. Kjempebra. Hold med bare den ene hånden, så svinger du. Jeg synes han er veldig modig nå. Altså, vannet er jo veldig kaldt. Så, og han turte ikke først. Han ville ikke gjøre noe. Jeg tror han tenkte at han syntes det er spennende. Og så han at brettet var ledig, så he's like, I'll do it. Jeg tror han snatchet den litt fra mamma. Forsiktig. Er det kaldt? Det er kaldt. Det går veldig bra. Det var en kjempegøy. Prøv å ta på denne måten, men det er litt kaldt med fotter. Jeg vet ikke om de sier kom, det er kaldt. Så da jeg prøvde det. Ja, det er bra. Vil du prøve en sånn vest? Har du lyst til å prøve dette? Kan du bli med? Ja, jeg blir med. Først må du gå i vannet. Ja, ok. Jeg skal gjøre det. Sånn. Er det fordi du føler deg tryggere i vannet med meg? Ja. Ja. Det var en bra change, da. Ok. Det er en milepæl. Det er en milepæl, for meg i hvert fall. Ja. De trenger alltid mammaen sin. Har du lyttet oss? Så ja, vant det. Nå skjer det ekstra. Det går bra. Bare slapp av. Magic! Ja, hun burde begynne å jobbe her.
Er du lege eller psykolog? Lege og psykolog. Apparently. Du synes det var litt skummelt? Jeg synes de grønnsakene var litt så ekle. Grønnsakene? Algene? Ja, algene. Ja. Tang og tare og sånn? Ja. Jeg har absolutt forestilt at jeg skal gjøre det, prøve det, men jeg har aldri turt å gjøre det. Det er veldig, veldig viktig å sømme, å lære seg sømme og gi den gaven til sine foreldre, sine barn, sine venner. Alle rundt deg bør kunne sømme, nettopp fordi du kan være på reise i utlandet, du kan være på reise her i hjemlandet, du kan være ved strandkanten, og så kan en ulykke skje. Så da bør du være den som redder, og eller at du lærer andre å sømme. Det er veldig viktig her i Norge til lands. Det er ganske glatt her, ikke sant? Help! Jeg må komme til det neste stadiet. Jeg må bli litt raskere, litt smidigere. Delfin, ja. Wow! Ikke bra, Leir. Dette er kjempebra. Nå kan du ta deg en varm dusj.